Ren. Ren. En lapp. Badet lite? Bade. Åtte epler. Åtte epler. Takk. Et bad. Stolene? Dyre. Leiligheten leilighetene. Dyre. Leiligheten leiligheten. Ren. Vi har ikke et skap. Ha ikke. Skap. Skap. Nei, lampene. Nei, lampene. Ikke her. Soverommet soverommet. Veldig lyst. Huset huset. Lyst. Skapet dyrt. Skapet dyrt. Dyrt. Teppe. Svensk. Barn. Lys. Teppe. Kone. Barn. Bordene rene. Bordene rene. Bordene rene. Hun. I skapet. Skapet. Dyr.